Bring it down. Hello? Stefan, hi. Hi. Hello. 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 Fram. Alle sammen blir med å rykke framover. Ja, nå ser du hvor langt du skyter. Hvis du løper rett på vannbanen her nå, og mot midten, så er det bak tønnene over. Så står de bare bak der da. Da blir vi med. Let's go, drenge hjelp. Han står bak der, ja. Ja, jeg har snakket. Hvis du sitter der da. Der. Skal jeg bare lade. Han skyter bra. Den så meg. Faen, han gikk noe. Bare telt i treet, og så dekker vi dere. Stå på taket og dekk bortover. Ja, gå. Nå, nå. Vent da, vent da. Nå! Nå, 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 nå! Er du der? Gå lenger inn, gå lenger inn, gå lenger inn, gå lenger inn. Det regner ut. De har sett meg da, så de sikter på meg. Ja, alle vet at jeg er her, så det bare... Jeg har lyst til å prøve å løpe over. Ja. Over der? Ta ut, men det står folk på det hjørnet der altså. Ja, det er det jeg lurer på. Det gjør det. Det står mange der. Her kan du være bak da. To sek. Sånn, det er lettere. Sånn her, og dette er det sånn. Hold så alle sammen vet hvor du er. Skal dere over begge? Nei, ja, jeg skal over. Ja, vent da. Se om det er klart, for jeg kan løpe i regn. Se, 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 se!
tok to av dem. Står en feit kar der og bare skyter 1000 skudd. Left. Ser ingen her, altså. Hva? Den står, da. Sitter den der borte ved tunnen, da. Sitter den bak i blå tunnen, da.